Harald, bare for å snurre filmen litt tilbake til starten. Altså, Poppa, du har jobbet sammen flere ganger på filmer. Poppa og jeg har jobbet sammen, men alltid med samme produsent, som Finn Gjerdrum, og Paradox, og Stein Kvaa, som også Paradox. Men denne gangen så var det Finn som sa, liksom, leste boka, denne filmen må vi lage. Så sånn sett så var det han som kom liksom, virkelig med materiale denne gangen. Og vi har jo alltid... Alle de fire, dette er den fjerde filmen vi fire gjør, eller vi gjør sammen. Og så det var hans innspill, og så er det en annen forfatter som heter Jan Trygve Røyneland, som på en måte begynte med det, og så kom, når Poppe kom inn i det, så kom jeg og Poppe sammen inn i det. Vi hadde utgangspunkt i boka Kongens Nei og Alf R. Jacobsen, og tok jo den på en måte litt for at det var vårt utgangspunkt, og så når vi begynte å lese, så kjenner vi jo at den strekker seg jo over på en måte lengre tid. Vi finner jo disse tre dagene som vi har lyst til å holde på med, og da må vi jo finne mer kilder. Så vi leser Boman Larsen, vi leser dagbøkene, vi leser forskjellige ting som skjer rundt der. Og så blir man jo på en måte, ser man jo også hvor sprikende ting er. Altså på en måte som kong Harald sa da han ble intervjuet om dette her, jeg håper jo ikke de har gjort alt for mye, så gjerne fordi historien bør jo være spennende nok i seg selv. Jeg skjønner jo at rollekarakterene her er mye mer preget av historiske fakta enn for eksempel filmen Bølgen, som du jobbet med siste jeg snakket med der. Ja, men ting må stemme der også. Altså, i og for seg så er det jo ikke så forskjellig, mens der er det ikke karakterene du må være så nøye med, for de er jo totalt fiktive. Men det er jo tross alt basert på noe som kan skje. Så det er klart at vi sitter jo der med sjefen for... de som forsker på dette her. Så jeg sitter jo han ved siden av meg. Jeg har ikke lyst til at han skal synes at dette her bare er pølsevev. Ikke sant? Sånn at vi sitter jo med et ansvar også i den sammenheng, men der var det mer vitenskapelig ansvar da. Mens karakterene kan få gjøre mer eller mindre det de vil. Eller det vi vil. Ja. Du, tilbake til hovedpersonen her nå, kong Håkon. Vil jeg anta at han i hvert fall har en sentral rolle i Kongens Nei. Ja, han er hovedkarakter. Ja. Du, når dere skal begynne å legge ord og fraseringer i hans munn, hvordan jobber dere frem det her i teamet, og hvordan kan dere videre følge det når dere begynner med innspillingen og faktisk Jesper Christensen sin tolkning? Veldig mye av det vi holdt på med handlet jo om å lage han som person. Ja. Ikke liksom hvordan var kongen og hvordan snakket kongen, og alt det kommer jo med Jesper, det kommer jo med skuespilleren, så du kan jo skrive nesten hva du vil. Det er jo hans research, det er jo hans på en måte måte å gå inn i rollen på og jobbe med dette som en helt vanlig rolle. Så jeg følte at når vi skrev det, så tenkte vi jo på kongen som en person som har en familiebedrift, som er monarkiet, og som er det er jobben hans, det er på en måte en del av fasaden hans, det bukkes og det nikkes og det saluteres, og, ikke sant? Og så har du mennesket bak. Ja. Og det er liksom veldig viktig, tror jeg, det jeg følte var løsningen her, var at vi bestemte oss for at vi må huske på at det er en vanlig familie. Ja, altså det er kongefamilien og bla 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 bla, men i det øyeblikket du lukker de dørene, i det øyeblikket du sitter inne i den bilen alene, så er det far og sønn, mann og kone, ikke sant, og hvis man glemmer det, hvis man tenker at ja, nå er det jo kongen som taler, og da er det viktig at han er på den og den måten, så tror jeg veldig lett at det blir stivt da. Kongen var et menneske med helt vanlige følelser og helt vanlig sorg, og alle ting er helt som alle andre mennesker kan kjenne, og det er på en måte nøkkelen til å forstå, liksom til å bli kjent med den da. Men det man må huske er jo at vi skriver jo en film utifra POV, utifra vinkler, synsvinkler. Ja. Sånn at veldig mange som tenker film, de tenker sånn treffningen på Midtskogen, da ser de for seg liksom en sånn, eller senking av Blücher i for seg, ser de for seg en slags sånn grafisk fremstilling. Men vi skriver jo alt utifra, noen må jo se dette her. Ja. Altså, vi beskriver jo ikke slaget på Midtskogen ut, i sin helhet, vi beskriver det sett fra Menig Seberg sitt point of view. Og han var jo da den yngste gardisten som var på Midtskogen, og som overlevde, og som lever i dag. Han er den siste gjenlevende fra Midtskogen. Og da vi beskriver det fra hans perspektiv. Så det er jo utrolig mye som skjer, som ikke han var med på, og som ikke han nødvendigvis fikk med seg. Ikke sant? Og samme med kongen, når vi beskriver alt som skjer rundt kongen, kronprinsen, kronprinsessen, så har vi kong Håkons POV. Så vi kan ikke følge Olav og Märtha inn i et rom. Nei.
Da, det er, hvis ikke kongen står og lurer på dem, alt jeg må si. Så at vi er nødt til, det valget må vi ta på en måte da. Og det har vi da, på en måte fire sånne point of views. Da vi har kongen, vi har den tyske sendemannen, eller ambassadøren, og så har vi Mening Seberg, og så har vi Birger Eriksen på Skarsborg. Så det er de fire menneskene vi ser hele historien gjennom. Så hvis det kan være ting, eller det er jo masse ting, i disse, på disse stedene hvor det skjer masse spennende som vi ikke kan få med oss i filmen, fordi det er ikke innenfor deres perspektiv. Jøss, så spennende. Så du kan ikke følge hvem du vil. Hvis du gjør det, så vil du få et komplett kaos. Virkeligheten er jo sånn. Virkeligheten er jo på en måte, skulle du tatt inn alle stemmene, alle replikkene, alt, så er det totalt kaos. Vi må jo, det å lage film er jo å ta valg. Du må hele tiden ta valg, og hver gang du tar et valg, så styrker det noe, og så er det noe som blir utelatt. Ikke sant? Og det svekker ikke historien for oss, men for en som sitter og venter på akkurat det øyeblikket, så kan det hende at du føler at hvorfor var ikke det der? For eksempel, vi har ikke Elverumsfullmakten. Altså regjeringsmøte på Elverum har vi ikke med, vi har på Hamar. Sånn, det er jo veldig mange ting, og hvor ble det av den? Det er jo en ganske viktig, et viktig møte, men vi har måttet velge bort noen ting for å følge vår historie. For blant annet, det var ikke kongen, ikke sant? Sånn at da må vi plutselig, skal vi begynne å følge en av regjeringsmedlemmene, hva gjør vi da? Skal vi utvide buketten med enda en karakter? En sånn film med så mange muligheter som vi har her, så er alle valg du tar er en blessing, da. Det er en velsignelse. Det å vite, det er bare tre dager. Vi har bare fire perspektiv. Hver gang du tar et sånt valg, så puster du litt så lettere ut, for da er det færre ting du trenger å forholde deg til. Ja. Mitt hovedmål var ikke at alt skal være nøyaktig historisk riktig. Liksom, du går ikke ut fra kino og sier det var helt fantastisk, alt var historisk riktig. Liksom, altså, du tenker jo, var det en historie som var spennende, rørte meg, ikke sant? Og så er det da hvilke offer du må gjøre på veien for å komme dit. Men mitt hovedmål var å fremstille kongen. Å fremstille de relasjonene, fremstille Breuer, fremstille Olav, prøve å få det til å bli mennesker av kjøtt og blod, ikke bare figurer og ikke bare geistlige på den ene eller andre måten, da. Prøve å få de liksom til å funke som folk. Det synes jeg var det aller, aller, aller gøyeste og aller mest spennende, med den jobben vi har gjort, da. Utrolig spennende, Harald. Nå skal vi rett og slett takke deg for intervjuet, og så skal vi rett over nå i visning i Odda kino på den scenen hvor det har vært. Ja. Ja. Vi skal da starte filmen presis klokken 19:40. Ok, det er veldig bra.